Oi, shit! Sjekk her, Martha. Vi har fått 100 000 subs på YouTube! Kan du gjenta, vær så snill? Kan du si det en gang til? Nei, det kan jo ikke stemme. Sjekk på ny. Martha, hvorfor sier du? Kjære Annika, ta min hånd. Nei, gjør det ordentlig. Gjør det sånn! For det føles nesten ut som jeg kan fly. Martha, tenk at vi står side om side. Med pjuds og KSI. Så du er det faktisk på tide at vi feirer som om da er 17. mai. Annika, gjenta etter meg. Jeg kan føle deg i lufto. Jeg kan føle deg i lufto. Fra i dag vil internett aldri bli som før. Så Hva er det dere synger for? Se på deg her, vi har 100 000 følgere. Hva faen i helvete kødder du med meg nå? Er det ikke rart vi har 100 000 som følger med? Hvem skulle trodd at en gjeng som oss faktisk klarte det? Men hvordan i all verden fikk vi det? Hvordan i all verden fikk vi da? Ok, bitches. Storytime. Så får dere en verden uten 4. etasje. Ja, det var en gang en tid, og NRK var litt i strid, for de trengte litt for tenåringer på nett. Var det hele din idé? Må vi synge at det er så klisjé? Hysla Martha synger ferdig vår sonett. Det er jo faen ikke en sonett. Henrik, Henrik, Jonas og jeg satt i 4. etasje. Og da vi trengte var et kult premiss. Farlig drømt om noe svært til hun tenkte seg noe sært. Jonas ønsker seg en grunn til å drikke tiss. Og plutselig ble vi populære. Det hele var ganske sprøtt. For alle så hva vi kunne være. Og slik ble smaker godt, men for faen, ikke alt for mye! Nei, hva ost, Jonas? Svik bedrag. Man ser det som regel i øynene. Våre kjendisgjester har gang på gang fått avslørt alle løgnene. Man må spille spillet riktig og stille ville spørsmål forsiktig. For alle skjuler hvem de er, om de er teammates eller en imposter! Folk må tro mitt liv er todimensjonalt. Men siden Melodi Grand Prix har jeg ønsket meg å bli en geléklump, både fysisk og mental. Alle vil nok se på meg splittet, men kritikere bare kom. For dette er mye mer enn isbitt i fitta. Nei, dette er min drøm vi snakker om.
ønsker meg at jeg blir til en geléklump. Annika! Annika! Vi må synge ferdig musikalen nå. Kom igjen! Vi går aldri tomt for ideer!